Kjære publikum, velkommen til. Mitt navn Birger Karlsen. Jeg Big Bandets ny prosjektleder. Jeg snakker norsk. Takk. Vi live I konserthuset. Vi live på P-året. Og fra I morgen vi live I Danmark på ulike steder rundt omkring I landet. Jeg har altså gledet meg vilt I mange måneder på å kunne ønske dere velkommen til sesongpremiere på Big Bandets vegne. Vi har supre melodier. Vi har de mest fantastiske arrangementer fra de aller beste arrangører. Vi har to rett spennende solister. Og så har vi, det Big Bandet under ledelse av Sten Hansen. Vi startet med en virkelig klassiker, signert Ted Jones. Låta heter Øss, og det var Anders Gårdmann som var solist på baritonsaksofon. Vi skal fortsette med musik av Bob Brookmeyer. Her kommer en melodi som heter Sweetie. Solist Vincent Nilsson. Vær så god. Thank you.
Bob Brookmeyer og Sweetie. Vi har jo lovet dere riktig mye musikk av George Gershwin I aften. Nå begynner vi på det. Det kan hende det kommer noe som ikke Gershwin også. Men herfra ut så blir det mye George Gershwin å høre. Orkestret skal I gang med et riktig tricky arrangement av Jim McNeely. Og for dere som har fulgt bandet gjennom mange år vil vite at vi nå har spilt Ted Jones. Vi har spilt Bob Brookmeyer og Jim McNeely, tre stykker som har vært helt sentrale I utviklingen av dette orkestret.